Gushers i Super Sour. Gushers er et veldig kjent godteri fra USA. Her får vi da 6 forskjellige sånne pakker. Sånn ser det ut. Det kommer i forskjellige typer fruktsmaker. Den jeg smakte på var den grønne, som er grønt eple. Den var utrolig god, veldig sur, og hadde en fin konsistens. Litt hard utenpå, men myk inni.